Eksponensialfunksjon. Her er et illustrasjonsfigur som viser et eksempel på en eksponensialfunksjon, nemlig AXT, og viser at denne plotta har en såkalt eksponensiell vekst. Men la oss se litt nærmere på det og starte med et motiverende eksempel. Eksempel, eksponensialfunksjon, motiverende eksempel. Anta at vi setter kapitalen K0 kroner i banken, det vil si et innskudd K0 ved år 0. Anta videre at renten er R, og at renten krediteres en gang i året ved årets slutt. Det er det som er det mest vanlige, at du får renta kreditert, altså utbetalt renta, ved årets slutt. Finn et uttrykk for hvor mye kapitalen K av N er etter N antall år. Løsning. År 0, kapitalen etter år 0, det er altså kun innskudd, det er bare K0. Så langt har vi ingenting annet enn det som var oppgitt i oppgaveteksten. År 1. Kapital etter ett år. Da har vi K av 1, der ett-tallet sier hvor langt vi har kommet. Det er altså innskuddet vi hadde K0, pluss den renta vi får ved at kapitalen K0 har stått i ett år og forrentet seg med renta R. Dermed så har vi da K0 der, pluss renta som er K0 R. Altså, legg merke til det, hva er det vi får rente av? Jo, vi får rente av den kapitalen som var i foregående år, gange den renta. Altså, det står K0 der og K0 der, og det kan vi faktorisere. Så da setter vi K0 utenfor, for det K0 her og K0 der var en felles faktor. Og da er det en ener her om du vil. Og da får vi, som du ser, 1 pluss R der nå. Den kan vi skrive sånn, K0, 1 pluss R, opphøyd i første. Grunnen til at vi gjør det, er at vi skal se at det er et system på dette her, nemlig at det som står der, kapitalen etter ett år, er også den som står oppe i eksponenten der. Det er i hvert fall systemet foreløpig. La oss se på neste år nummer to, og se hvordan systemet er da. År to, kapital etter to år. K2, det er den kapitalen som var første året, pluss den renta du har ved at kapitalen K1 står og forrenter seg det inneværende år. Altså, du får rente av K1, det som var i det foregående år. Da får vi K1, 1 pluss R sånn som dette, fordi som før, vi har K1 der og K1 der som en felles faktor. Og da får vi altså faktoren 1 pluss R. Men nå kan vi da sette inn for K1 fra forrige formel. For K1 fra forrige formel var denne, nemlig K0 1 pluss R. Så da bruker vi det vi hadde fra forrige formel. La meg bare skrive det opp eksplisitt. Det er K0 1 pluss R, sånn som dette. Det var fra forrige formel. Og dermed så kan vi slå sammen disse to til å bli K0 1 pluss R opphøyd i andre. Og da ser vi at den toeren der, det er det samme som den toeren der i eksponenten. Kapitalen etter tre år er K3, som er kapitalen vi hadde ved år to, pluss renta, altså den renta vi fikk da av K2 som sto da fra år 2 til 3, og renta er R. Da ser vi at vi har K2 pluss K2 pluss R, og vi ser at K2 der og K2 der er en felles faktor, og vi kan faktorisere og sette den utenfor. K2 er en felles faktor som vi har satt utenfor, og husk det vi hadde på forrige slide, da regner vi ut K2. Og det var K av 0 gange 1 pluss R opphøyd i andre. Så bruker vi det og setter den der inn dit. Og da får vi
Vi satt altså den der inn dit og får K1, K0 gange 1 pluss R oppe i de andre, og så er det den 1 pluss R vi hadde der, 1 pluss R vi hadde der fra før. Alt i alt, da blir dette her, disse tre der, blir da 1 pluss R opphøyd i tredje. Så igjen legger vi merke til sammenhengen at K av 3 der gir en eksponent opphøyd i tredje. Kapitalen da, etter n år, er, da ser vi tegninga, K1 var K0 1 pluss R opphøyd i første, K2 var K0 1 pluss R opphøyd i andre, K3 var K0 R K0 gang 1 pluss R opphøyd i tredje, og da skjønner vi tegninga. Kn er lik K0 gang 1 pluss R opphøyd i nt. Altså, argumentet der er faktisk det vi finner igjen da også i eksponenten. Dette kalles renteformelen, og la oss formulere det på en egen slide. Renteformelen. K i nt, eller Kn, er lik K0, 1 pluss R opphøyd i nt. Hvor Kn er kapitalen du har i banken etter n år, eller etter n terminer om du vil. K0 er startkapitalen, det vil si kapitalen du har etter n år, eller etter null terminer, også kalt innskuddet, eller også kalt nåverdi, eller innskudd, i vårt tilfelle. R er jo bare p delt på 100, når vi har en rente med p% per termin. Så, P, så renta her, det er altså terminrenta. Og i vårt tilfelle så så vi, på et år. N er da antall år, eller antall termin da generelt. For en termin behøver ikke å være et år, men det er mest vanlig, og det er det vi ser på i vårt eksempel her. Alternativ. Alternativ måte å skrive renteformelen i ligning 5-9 på. Og renteformelen på den vanlige måten er dette her. Faktoren 1 pluss R, altså denne som vi finner igjen her i renteformelen, den kalles vekstfaktoren. Hvis vi setter A lik 1 pluss R, altså vi bare kaller den karen her for A, som altså er da er vekstfaktoren, så kan vi skrive ligning 5-9 på en mer kompakt form. Kn er lik K0 A i nt. Så vi ser at dette og dette er det samme, altså både ligning 5-9 og 5-15 er akkurat samme ligninger. Det eneste vi har introdusert en vekstfaktor A, slik at vi har skrevet på en kompakt måte. Men det er ekvivalente, det er samme ligninger, så er skrevet på to forskjellige måter. Så da har vi utledet renteformelen, som er en viktig del av finansøkonomien. Nytt eksempel. Eksempel, kontinuerlig kreditering. Dersom banken krediterer innskuddet kontinuerlig, altså at du får renta utbetalt kontinuerlig, det vil si en vilkårlig tid T, hvor T er et reelt tall, hva blir da kapitalen K av T? Løsning. Generalisering av renteformelen fra ligning 5-9, som var den vanlige formen for renteformelen, ligning 5-9. Generalisering av denne er rett frem. Da har vi bare K av T i stedet for K av N er lik K av 0 A opphøyd i T. Hvor A lik 1 pluss R er vekstfaktoren, og T er antall år som er et reelt tall i dette tilfellet. Funksjonen K av T, altså den der, kalles eksponensialfunksjon med grunntallet a, og eksponent t,
Og dette altså som sagt en eksponensialfunksjon som hele det kapitlet her dreier seg om. La oss gjøre en definisjon. Eksponensialfunksjonen. Definisjon. Eksponensialfunksjonen f av x er definert ved f av x er lik a i x til, hvor x er eksponenten, altså eksponenten, x er et reelt tall, og a er et grunntall. Det er grunntallet, og a må da være et positivt tall. Dette er definisjonen av en eksponensialfunksjon med et vilkårlig grunntall som er positivt. Eksempel. Plott eksponensialfunksjonene for intervallet x ligger mellom minus 2 og 2. Når vi har f av x lik 2 i xt, da har vi a lik 2, altså grunntallet lik 2. Da ser vi her nå at da har vi det spesialtilfellet, da a lik 2, a er grunntallet. Mens x-en her, legg merke til det, som er eksponenten, det er altså argumentet. Og g av x er lik 3 i xt. Her er a lik 3. Så det er fortsatt en eksponensialfunksjon, men her er altså grunntallet lik 3. Igjen så ser vi at x-en er variabelen, og variabelen er oppe i eksponenten her. Løsning. Lag først en verditabell. Deretter så kan vi tegne opp funksjonene i et koordinatsystem. Da ser vi at f av x lik 2 i xt er den rød, og g av x lik 3 i xt er den blå. Legg merke til en del ting. At jo høyere grunntall, jo høyere og skarpere opp vokser den der. F av x lik 2 har litt mindre grunntall, så den vokser også hardt, men ikke fullt så sterkt som den blå. Legg også merke til at det blir omvendt for negativ x, og x-en kan være negativ. Da ser vi at her er den som har minst grunntall, den ligger faktisk øverst, og nærmer seg null nærmere og nærmere, men kommer aldri lik null. Mens den g av x, som er blå, har det største grunntallet, og den er faktisk minst for negativ x, men også på en sånn måte at den blir nærmere og nærmere null, men aldri lik null. Da ser vi noen av egenskapene til eksponensialfunksjonen. Nytt eksempel. Vi ser på eksponensialfunksjonen og ser på det sammenlignet med en kvadratisk funksjon som vi har lært om tidligere, for å se på likheter og forskjeller. Plott funksjonene i intervallet minus 8 til 8 av variabelen x av følgende funksjoner. F av x lik 2 i xt. Det var den samme som vi så på i forrige eksempel, som altså er en eksponensialfunksjon. Så har vi g av x lik x i andre. Det er en andregradsfunksjon. Og legg merke til at dette er helt to forskjellige funksjoner. Den ene har argument, begge to er en funksjon av en variabel x, men variabelen her er på en måte grunntallet, og du har to i eksponenten. Mens i eksponensialfunksjonen så er det variabelen som er eksponenten, og konstanten to i grunntallet. Så dette her er to helt forskjellige funksjoner, så la oss plotte dem og se på likheter og ulikheter. Legg merke til en ting før vi går videre, at denne eksponensialfunksjonen, den er jo på den formen her nå ser vi, for da er det altså argumentet x er i eksponenten, og vårt grunntall i vårt tilfelle her nå er lik 2. Mens det her er en andregradsfunksjon som har ikke noe med den med eksponensialfunksjonen å gjøre. Først så lager vi en verditabell. Deretter så tegner vi funksjonene i et koordinatsystem. Da ser vi at eksponensialfunksjonen vår, 2 i xt, det er jo den røde, som går oppover sånn som dette,
Og som du ser, vi ser går nærmere og nærmere null og blir ekstremt nære null, og i praksis null bortover her. Det var eksponensialfunksjonen, den røde. Man legger merke til en andregradsfunksjon, for den har en positiv koeffisient foran her, en ener foran, så det betyr at den har en smiley face. Det har vi lært om tidligere. Så det betyr at den her går opp sånn som dette, opp til uendelig på begge sider. Så du ser at den grønne og den røde har eksponensialfunksjonen har to helt forskjellige egenskaper. Da har vi plottet litt for å illustrere forskjellen mellom andregradsfunksjoner og eksponensialfunksjoner ved å plotte disse figurene i ett og samme koordinatsystemet.